God fredagsmorgen, godt folk. Da klokka blitt 9, og vi klar for dette nest siste webinaret i Bærekraftsuka 2022. Det nest siste live-opptaket, for dere kan jo se alle opptakene på hjemmesidene våre i ettertid. Bærekraftsuka en uke der Norconsult ønsker å løfte frem gode eksempler og erfaringer for bærekraft i praksis. Gjennom 45 korte seanser som åpne for interne og eksterne deltagere. Og det har vært presentasjoner innen markedsområdene bygg og eiendom, industri, innovasjon, samferdsel og vann. Norconsult gjør dette fordi vi mener at kunnskap vokser når den deles. Og vi ønsker å bidra til et bærekraftig samfunn gjennom samarbeid og åpenhet. Gi dere som hører på faglig påfyll og inspirasjon. For hver dag forbedrer vi hverdagen. Det webinaret dere nå skal få delta på med seniorrådgiver Elin Benaz Davatkar, som har jobbet med teknisk sikkerhet og risikoanalyse som forsker og rådgiver. Hun har erfaring med ulike risikostyringsprosjekter knyttet til hydrogen, ammoniakk og biogass. Deretter så skal Ann-Kristin Årskog-Vikangen, som fagspesialist innen sikkerhet, snakke litt om rådgivning mot DSB, søknadsprosesser mot DSB for prosjekter som kan komme inn under storulykkeforskriften og så videre. Elin begynner først. Hun kommer til å snakke på engelsk, men sliden på norsk. Og deretter så kommer Ann-Kristin og tar over og snakker om dette med DSB. Vi tar imot spørsmål til dem begge to i chatfeltet, det åpent. Og så svarer de på det som har kommet inn på chat helt til slutt. Da gir jeg ordet til dere, Elin og Ann-Kristin. Vær så god, scenen deres. Ja, tusen takk. Hi everybody, today our presentation is about the safety and the green shift in the industry. So let's start, and I hope everybody had the time to join this webinar till now. Our presentation has two parts. First, I will start talking about the first part, which is the green shift in the industry, and how it affects the safety perspective and how we do the risk analysis in general. And this part would be in English. And the second part, my colleague Ann-Kristin will continue with how we take that analysis and communicate it with DSB to receive a consent through this process and get that change in the industry happening for us. So let's start. So what is this green shift in industry? What we say when we say, okay, now we have this green shift, what are we talking about? It's mostly about like using more renewable energies for producing power, using green fuels such as green hydrogen and green ammonia. And also the ultimate goal is to have reducing the carbon footprint for us. And how it comes, and when we say, okay, what is the green energy? It doesn't mean that it's green by itself. So we have different process that we produce hydrogen. The one is like we have, for example, gray hydrogen, which the process, it's 95% of the hydrogen produced in industry is now gray hydrogen. And the gray hydrogen is produced from a steam methane reforming process and produce a huge amount of CO2. But when this process is complemented with carbon capture and storage, then we can reduce the carbon till 70 to 90%. That helps with reduction of carbon footprint. And then this one is called the hydrogen that is produced, called blue hydrogen. But when we have we completely omit the carbon in the process and use the renewable energies, for example, the wind power or solar, and then use this produce power as electrolysis, electrolyze the water and then produce hydrogen, then we can call it
green hydrogen. And then this helps a lot because there is no CO2 emissions. And the same is happening for ammonia. So if we use the produced hydrogen here and then use it as a starting point to make ammonia, then it's also called a green ammonia. So this is how we want to shift the industry in future. The question is that, are we okay to start this process? Are we fine to have this larger scale production of ammonia and hydrogen? And are we aware of the risk and safety, what is involved, for example, in production process of the hydrogen or the storage of large amount of hydrogen? Are we okay with the ammonia production and the storage of the ammonia? Do we know about everything about that? It's about also the transportation of ammonia, either from the, for example, the pipelines, or the same with the hydrogen, either from the pipelines or through the shipment and bunkering the ships, or we will have it by the roads and by the trucks through the roads. And also then it comes in the usage of that hydrogen and ammonia. Either we have the filling station, for example, for the hydrogen fuel cells cars and all the application industry. All these stages, it involves some risk, and we have to be aware of the risk and the safety precautions for this in terms of this green shift in the industry. So let's talk about what kind of hazards are involved. So we have to look at the properties of these materials when we say, okay, hydrogen. So hydrogen is extremely flammable gas. It's very buoyant, and it may form explosive mixtures with air. So for example, in any stage of the process that I already talked about, from, for example, production to storage to transport, we are facing some threats. And for example, these threats could be, for example, a fatigue in the process equipment, or it can become an overpressure through one section of the process. And then it can end up, for example, if our barriers in, for example, leakage protection doesn't work out, then we may end up to have a leakage and a loss of containment of hydrogen. And since hydrogen is very explosive and flammable material, the consequence would be kind of devastating. We could have, like, for example, an accident like an explosion or a high momentum jet fire. And for example, it can also escalate to the next neighboring, for example, facilities and cause major fires and more explosion. For example, the accident, maybe most of the people are aware of the accident that happened actually in Shorbo in Sandvika, very close to where I'm standing now. And it was just a small amount of hydrogen, about 1.5 kilogram of hydrogen that exploded, it detonated, and it caused some damages, not very serious ones. I mean, there was some shattering glasses and some injuries, but fortunately there was no loss of lives. But even a small amount of hydrogen can be very dangerous and hazardous for us. Also has effect for ammonia, except that ammonia is more dangerous because ammonia has this toxicity, which is very toxic material. It's very dangerous for the health of the people who, if they are exposed to even a small amount of ammonia. It's very reactive material. If it is spilled on the environment, it can also cause severe damages to the environment. And it also has some properties of flammability and explosivity, but it depends on the physical condition of the ammonia. So in any kind of part of the process, if we have some kind of a threats, always there is a threat for us. And then if this threat gets to an event, then that's causing the problem. For example, we can have and drop objects, for example, on the pipeline of the ammonia, or what could happen is an overfilling during the, for example, filling of the storage tanks, or if we have, for example, overfilling during the bunkering of the ships. And what could happen is that we still can get a leakage, even a small one, or very big leakages. For example, if this leakage happens on water, this reaction is exothermic. So
it kind of exothermic in terms of that it produces heat. And then when it produces heat, when the ammonia, for example, the refrigerated ammonia contacts the water, then it's completely starting boiling off. And so the evaporation rate increases, and it's kind of this toxic cloud travels faster towards the surrounding areas. And then ammonia, it's even in a small dosage, like between 5 to 30 ppm, also really much affects people. You can smell it because it has kind of a very unpleasant smell. And if it's a very big toxic concentration, it can really have some dangerous effects. And also it can cause some problem toward the aquatic organisms in the close vicinity. And another consequence could be also fire, but compared to hydrogen, the risk of the fire of ammonia, kind of, we don't consider it much. It's mostly the toxicity of ammonia that we are very much want to be aware of. So now we really want to have this green shift in the industry, but now we're facing a lot of risks. We have to be very cautious about it, because now we are talking about a huge amount of hydrogen, a huge amount of ammonia in the process and daily life. So what should we do? What is the process? How should we come up with something that can help us? So we always have something which is called the risk management. We have standards, we have so many guidelines and a lot of research, a lot of practices in industry, and also the experience from other industries that can help us. For example, the main goal of ISO, for example, risk management, which is calling that, is that the purpose of the risk management is the creation and protection of the value. And it improves the performance and encourages innovation and supports the achievement of the objectives that you want to achieve. And in general, the risk management is a collaborative act between, for example, the experts and the consultants, the regulatory offices of the government that set the standards and the criteria, and it's also the companies who are involved in the process. So this is not a one-person job. This is like a collaboration act. And from the start of the project till the end, this is the risk management that can help us to make such a shift in the industry happening. So when we talk about the risk management, we have to also know, okay, so what is the level that we are talking about? What are the requirements by the government? But it's also important to also clarify very early in the project if the plant facility will be covered by major accident regulations. Because if we have like within the major accident regulations limits, then the restrictor requirements are applied to us regarding, for example, where the facility is being established, if we need quantitative risk assessment early on or not, as a basis of assessing the location, and also requirements from DSB for construction and operation, and according to Explosion and Protection Act. This part with more detail and information, my colleague Ann-Kristin will talk about it on the second part of the presentation. But just to give an idea to you, when we talk about 5 tons of hydrogen as a limit for the major accident facility, is that in Shorbo accident, we just had 1.5 kilogram of hydrogen that detonated and exploded and caused some damages. Here, we talk about 5,000 kilogram of hydrogen, which is 3,500 more at what we had at that accident. So we definitely need to be very conservative in our assessment and analysis and completely following the laws and regulations. So the most important part is to how we do and what is the requirements for the risk analysis. So some regulatory bodies, such as DSB, they have these requirements that we have to do the risk analysis regarding the third-party risk. So how our establishment affect the people in the surrounding area, how it will affect the, for example, the activities if something goes wrong. Is it fine to have such establishment close to the city, close to the public areas? And then there are some guidelines, some regulations, and some standards that we always follow, and we
go through them and use them as a guideline to give us an indication how should we do that. So to give you a more detailed analysis or to see what exactly means by these considerations from the regulatory office at DSB, has these 3 zones defined for area restrictions around a plant. Around the plant, for example, there are 3 consideration zones, one inner zone, another is a middle zone, and the one is the outer zone. And each one has kind of communicate a different level of risk. So if there is a high risk, which is in the inner zone, and there is another level of risk toward the third party on the middle zone, and then another one to, for example, 10 to the power of -7, it's kind of the limit for the outer zone. And for example, it also shows what kind of activities are allowed or what kind of objectives are allowed within a specific, for example, zoning planning. For example, in the inner zone, we are only allowed to have the property or the facility itself. We cannot have any more activities within this area. But if we are, for example, there is a public school outside the outer zone, then it's fine. We are okay. There is no problem. There would be a problem if we have, for example, the public school within the outer zone, or it comes within the middle zone. Then we are prone to provide a very extreme safety measures or risk reduction measures, or maybe change the location of the plant facility. So, and how we do that, how we do this risk analysis and get to that risk picture and the consideration zone. So there is different criteria. It depends how much information we have. Where is the starting point? If it's very early phase in the risk analysis or it's later in the project. Do we have enough information? Do we exactly know what kind of process we are using? What is the capacity of the storage or the means of transportation? And also what kind of other analyses are available? Do we have enough information regarding the process? So it's really important to know what we have, and then we can also provide a solution for that. So the overall process, it's a quantitative risk assessment from gathering data and planning for the analysis, and also defining the system boundaries, what kind of things we have, and then understanding and defining the hazard identification, finding what kind of hazard we are facing at each stage, defining the scenarios, and for the accident scenarios that we define, we do a consequence analysis and a frequency assessment. And then these two can give us a risk picture. And this later we can use this information for different scenarios and then end up to risk assessment. And then this risk assessment can come with the risk acceptance criteria. And then we can use this criteria and then assess the risk. And then at the same time, if assess the risk is higher than what we wanted, then we can propose new measures and then go through this process again. It's also, we have to know that in this phase, if it's very early phase, it's also somewhat conservative assessment. We can do some kind of showstopper analysis based on the very worst case scenario analysis, but it's also, we should know that it's not enough. We have to go further and further with more information to, at the end, we end up with a very clear picture of the analysis. But when we do this, then we can communicate the result of this analysis with DSB, and which is the ultimate goal that we want to have in order to establish a facility. So just to give you an example for a hydrogen plant, what we kind of do is that we do a number of analyses for the scenarios, as I said, and we analyze the result of this assessment, compare it with the frequency of how often this accident can happen. And then using the information, for example, and then considering the weather data, for example, how's the wind condition there, how's the temperature in that location, what is the geographical characteristic of that location, and using this information to give us at the end a risk contour
on the maps that's kind of representative on the consideration zones. And then this can become like an input for further investigation of the process. So then it's a time to see how we have to communicate it with the SV, and I get that to my colleague, Ann-Kristin, to continue. And thank you. Takk for det, Elin. Jeg skal snakke litt om prosessen for å innhente samtykke fra DSB. Kollegaen vår Anette Hultin holdt et innlegg tidligere i Bærekraftsuka, hvor hun også snakket litt om den samme prosessen, så det kan jo at noen av dere også har fått med dere Anette sin presentasjon. I henhold til brann- og eksplosjonsvernloven og forskrift om håndtering av farlig stoff, så skal alle store ulykkevirksomheter som skal etableres innhente samtykke fra DSB. Krav om å innhente samtykke gjelder også for noen andre typer virksomheter, for eksempel virksomheter som bunkrer LNG til passasjerskip fra tanker eller anlegg på land, eller virksomheter som transporterer farlig stoff i rørledninger med driftstrykk høyere enn 16 år. For nye virksomheter så foregår normalt søknadsprosessen i 2 trinn, hvor man først søker om samtykke til å bygge anlegget, altså det vi kaller en trinn 1-søknad, og deretter søker om samtykke til å drifte anlegget, så kalt trinn 2-søknad. Så det jo også sånn at eksisterende samtykkepliktige virksomheter som i drift, hvis de gjør vesentlige endringer i virksomheten sin, for eksempel ønsker å håndtere større mengder farlig stoff, ønsker å endre på prosesser eller bygge nye prosesstrinn som gjør at risikobildet endrer seg, så kan det være behov for å innhente et nytt samtykke fra DSB. Jeg skal snakke litt om de 2 ulike trinnene i samtykkeprosessen, og også litt om hva som skjer når vi forhåpentligvis har fått samtykke og skal starte drift. Men aller først har jeg lyst til å si litt mer om dette med tidligfasevurderinger og hvorfor det viktig. Og nå har jo Elin snakket en del om risikovurderinger, og det jo den røde tråden gjennom alle prosjektfasene i et prosjekt. Og så over i driftsfasen. I en tidlig fase så det jo viktig å få avklart om den tomta man har sett seg ut egnet for å bygge det anlegget man ønsker. Og det handler jo både om sikkerhet for tredjeperson, som Elin var inne på i stad, og så handler det også om dette som har med sikkerhet mot naturpåkjenninger. Det kommer jeg tilbake til på neste lysark. Og formålet jo å for det første avdekke om det noen mulige showstoppere knyttet til disse temaene. Forhåpentligvis så det ikke det, men det viktig å avklare det tidlig. Og i neste omgang da vurdere om det behov for spesielle risikoreduserende tiltak. Når man gjør disse tidligfasevurderingene, så får man raskt et inntrykk av hvor enkelt eller vanskelig det vil være å etablere anlegget sitt på den tomta man har. Byggteknisk forskrift og kapittel 7 i forskriften inneholder bestemmelser om dette som gjelder sikkerhet mot naturpåkjenninger. Og byggteknisk forskrift sier at store ulykkeanlegg ikke kan plasseres i flom- eller skredutsatte områder. Det en bestemmelse som det viktig å være klar over. Jeg opplever at det i mange prosjekter kanskje ikke et fokus helt fra tidlig fase. Det kanskje dukker opp som et tema underveis som man blir klar over, og det kan skape noen utfordringer. Og det som litt spesielt med bestemmelsene i byggteknisk forskrift også, at det åpnes ikke opp for å kunne gjøre tiltak for å redusere eller eliminere risiko, for på den måten å gjøre det akseptabelt å etablere store ulykkeanlegget sitt innenfor slike områder. Et eksempel jo hvis man har kvikkleire på tomta si, så vil ikke det å gjøre kalksementstabilisering eller andre tiltak gjøre det akseptabelt å etablere store ulykkeanlegget der. Så derfor det viktig å få avklart det tidlig. Og har man ulike tomtealternativer man vurderer i tidligfase også, så vil disse tidligfasevurderingene kunne bidra til å gi viktig underlag for å ta beslutning om hvilken tomt man ønsker å gå videre med. Så over til søknadsprosessen om samtykke til bygging. Det jo sånn at samtykke til bygging må innhentes i rimelig tid før bygging starter. Og der det viktig å være klar over at bygging det omfatter ikke bare byggingen av det anlegget man skal etablere, men fundamenteringsarbeidet regnes også som byggearbeider i denne sammenheng. Og det betyr at man må ha samtykke fra DSB på plass før man kan starte fundamenteringsarbeid. Når det gjelder tomteopparbeiding, altså utsprengning, masseutgraving, etablering av båndledninger og sånne ting, det arbeid man kan gjøre uten samtykke fra DSB.
Men da det jo andre regler som gjelder i henhold til plan- og bygningsloven om hva som søknadspliktig og ikke, ifølge den loven. Formålet med samtykkeprosessen jo, som Elin også har vært inne på, å sikre at tredjepart blir ivaretatt, og at risikoen for dem akseptabel. Og så ligger det også i bunnen i lovverket at man skal redusere risiko til et nivå som rimelighet kan oppstå. Så alarmprinsippet et viktig prinsipp. DSB stiller jo krav om hva søknaden skal inneholde. Og i trinn 1-søknaden så det jo redegjørelse for hvordan man har tenkt å plassere anlegget sitt, hvor mye stoff man skal håndtere, hvordan ser omgivelsene ut, man skal si litt om avstander til nærliggende bebyggelse, annen virksomhet, teknisk infrastruktur og så videre. En arealdisponeringsplan som viser layout og plassering av utstyr og anlegg, kjøreveier, inngjerding og så videre, det skal også følge med søknaden om bygging, sammen med denne QRA-en som den kvantitative risikovurderingen som Elin fortalte om i sted. Og på grunnlag av QRA-en så skal det også foreslås arealmessige begrensninger i form av hensynssoner. Det som det greit å tenke litt på hvis man planlegger å bygge et anlegg ut i flere trinn, så det jo lurt i disse tidligfasevurderingene å også tenke et fullt utbygd framtidig anlegg, sånn at man ikke når man skal komme til byggetrinn 2 oppdager at her var det konflikter med naturfare eller utfordringer knyttet til omgivelsene og behov for å øke de arealmessige begrensningene som man har etablert fra før. Det tekniske underlaget også en viktig del av trinn 1-søknaden. Det ganske mye dokumentasjon som kreves. Det jo både en oversikt over normer og standarder som ligger til grunn for designet, redegjørelse for hvilke forebyggende tiltak og beredskapstiltak man har prosjektert med, oversikt over sikkerhetskritisk utstyr, PNID-er, forriglingsmatriser og så videre. Og så det jo sånn at når man søker om samtykke til bygging, så jo ikke nødvendigvis alle disse detaljene klare, og det også greit. Da kan man komplettere underlaget når man sender søknad om samtykke til bygging, til drift. Men det som viktig jo at alle de forholdene som har betydning for QRA-en og risikovurderingene og de arealmessige begrensningene, at de på plass og at de følger søknaden. Sånn at man ikke risikerer at man gjennom detaljprosjektet gjør endringer som plutselig gjør at hensynssoner og risikokonturer ser helt annerledes ut. Da kan man risikere å måtte søke DSB på nytt. Ellers det også en tidsplan for prosjektet og oversikt over status for andre myndighetsprosesser, for eksempel mot plan- og bygningsmyndighetene eller Miljødirektoratet. Jeg skal si litt om tidslinjen også for trinn 1-søknaden, for det jo en ganske tidkrevende prosess, og det det jo viktig å være klar over tidlig. Vi starter gjerne prosessen med et innledende møte med DSB sammen med tiltakshaver, hvor vi presenterer planene og litt om hva slags fremdrift vi ser for oss, hvordan vi planlegger søknadsprosessen mot DSB og så videre. Deretter det jo et stykke arbeid med å få på plass søknaden, og når løsningene tilstrekkelig modne og dokumentasjonen på plass, så sender søknaden til DSB. De bruker normalt 3 måneder på å gå gjennom søknaden og vurdere om dokumentasjonen de har fått komplett og OK for videre saksbehandling. Og den det, så kaller DSB inn til et stedig oppstartsmøte med den aktuelle kommunen, og da gjerne planavdelingen i kommunen, og også det lokale brannvesenet, sammen med tiltakshaver selvfølgelig. Og da det jo en gjennomgang av søknaden, avklaring av roller mellom de ulike partene, og også en befaring på den aktuelle tomta. Deretter så følger det en offentlig høringsperiode på minimum 4 uker. Kan bli litt lenger hvis man har helligdager eller ferier underveis i perioden. Og kommer det eventuelle innspill, så det jo DSB som normalt besvarer de, eventuelt med input også fra søkeren selv. Og hvis ikke det dukker opp spesielle forhold som tilsier at man må gjøre mer utredninger, eller at samtykke ikke kan bli gitt, så utsteder normalt DSB samtykke ganske raskt etter at høringen over. Så denne prosessen fra søknaden sendt til samtykke mottas, den erfaringsmessig så tar den 6-9 måneder. Men klart, har man en ufullstendig søknad, ting gjøres mye endringer, så kan prosessen dra mer ut i tid. Og det viktig å planlegge den inn i prosjektet sin fremdriftsplan, sånn at ikke dette blir en flaskehals for prosjektet. Samtykkesøknaden for drift, samtykke til drift, altså trinn 2-søknaden, den en enklere prosess. Da det ingen offentlig høring, ingen møte med eksterne parter. Det prosessen mellom DSB og søker.
Og det dokumentasjonen som kreves i samtykkesøknaden til drift, det en komplettering av det tekniske underlaget, hvis ikke det var klart til trinn 1-søknaden. Og så skal man jo si mer om hvordan man har tenkt å drifte og vedlikeholde anlegget sitt, hvordan skal anlegget bli bemannet, hva slags kompetanse kreves, hva slags rutiner har man for drift, hva slags planer har man for tilstandskontroll og vedlikehold. Brannvern og beredskapstiltak, og redegjørelse for det også et viktig tema. Både de tekniske eller fysiske tiltakene, altså et slukkanlegg for eksempel, men også organisatoriske tiltak som beskrives av beredskapsorganisasjonen og planverket, og også hvordan man har samordnet egen beredskap med offentlig beredskap. Det også krav. Så det sonekart som viser områder med eksplosjonsfarlig atmosfære. Det samsvarserklæringer for trykk på kjent utstyr, og det også en ferdigkontrolldokumentasjon for hele anlegget i forhold til forskrift om håndtering av farlig stoff. Og man storulykkevirksomhet, så skal man også sende inn enten melding eller sikkerhetsrapport, avhengig av hvilken av kravene man faller inn under, til DSB for å få samtykke til drift. Når man først har fått samtykke, så det jo virksomhetens HMS-styringssystem som skal ivareta den daglige risikostyringen i virksomheten. Og så det jo sånn at storulykkevirksomheter, de jo underlagt litt ekstra dokumentasjonskrav etter storulykkeforskriften, blant annet denne meldingen, eller sikkerhetsrapporten som jeg nevnte i sted, men også at det skal foreligge en strategi for å forebygge og begrense storulykker. Storulykker skal også være ivaretatt, altså håndteringen, forebyggingen og håndteringen skal være ivaretatt i styringssystemet og i beredskapen til virksomheten. Og man har også et eget ansvar for å utarbeide informasjon til naboer og andre berørte parter om hva slags risiko virksomheten representerer, hvilke tiltak som gjort, og hvordan allmennheten skal forholde seg hvis det skjer en uønsket hendelse. En ting jeg har lyst til å trekke frem, som det viktig å ha fokus på i en driftsfase, det jo det med styring av endringer, og ha gode rutiner for det. Sikre at når man gjør endringer, om det tekniske endringer eller organisatoriske endringer, altså hvis man for eksempel endrer bemanning i vesentlig grad, at man da har rutiner som gjør at man vurderer risikoen knyttet til disse endringene og gjør tiltak om nødvendig. Og endringene store nok, så må man som sagt søke DSB om nytt samtykke. Det var det vi hadde tenkt å si om risikovurderinger og samtykkeprosessen. Dette med tidligfasevurderinger viktig, både i forhold til tredjepart, men også i forhold til naturfare. Særlig hvis man storulykkevirksomhet, så ligger det noen mulige showstoppere der. I trinn 1-søknaden så det jo den tekniske underlaget og QRA-en som har hovedfokus, og det jo der man også har den offentlige høringsprosessen og møte med kommune og brannvesen og DSB. Trinn 2-søknaden, der det mer fokus på hvordan man har planlagt for drift, og også de organisatoriske tiltakene, både drift og vedlikehold og beredskap. Og så det jo selvfølgelig dokumentasjon av at anlegget utført i henhold til de kravene som gjelder. I driftsfasen så det jo den daglige risikostyringen og ikke minst rutinene rundt endringsstyring som viktige. Og igjen, det jo risikovurderingene som går igjen og viktige, den røde tråden i alle disse fasene. Det var det vi hadde tenkt å si. Da åpner vi gjerne for spørsmål hvis det noen som har noe de lurer på. Ja, og det har jo allerede kommet inn et spørsmål her. Det Inge som spør. Finnes det i hermetegn standarder for dimensjonering av hensynssoner ved produksjon og lagring av hydrogen og ammoniakk? Elin var jo litt inne på at det mye standarder som hjelper oss, men han spør vel her i hermetegn etter om det standardløsninger, standarddimensjonering. Right, there is no standards. I mean, if you can also complete what I say, but there is no specific standard. It varies from one project to another. So it depends what is the process, what is the pressure involved in the process, what is the quantity that we are talking about. But we have some guidelines that gives us a specific way of analysis. So we have a very unified threshold values to assess the risk. So that one is a standard. This is the guideline that we use from DSB, but from one plant to another, the distances change. So it's not the same. But the way that we do that, it's a standard.
there is no like extra way or different procedure that us or other companies do. It's the same procedure, but it really depends what is the process involved. But what we can do, for example, in very early phase, that it's just an idea for the plant, is that, for example, somebody says, we want to have such a capacity production. And what we do is that, is it okay to have it now? Can we go further? And then it comes that showstopper analysis, that we either do a very qualitative assessment, comparing that quantitative or that specific plant properties with other, or the experience from other projects, and say, okay, for example, based on our experience, we can say, yes, for example, the outer zone goes to, for example, 100 meters or 50 meters. It depends on the process. And then we can give them an answer. But for more detailed answer, then it's necessary to do the analysis that kind of the same process that we do for all the projects. Jeg kan jo supplere litt også. Dette kravet om QRA, det ligger jo på alle samtykkepliktige virksomheter. Det betyr at man for en samtykkepliktig virksomhet ikke får lov å bruke standardverdier. Man må gjøre en kvantitativ risikoanalyse etter den metoden som disse har fått utarbeidet. Når det gjelder mindre anlegg som ikke store lykkeanlegg, så pågår det jo nå en jobb og har gjort en stund hos DSB med å spesifisere litt mer standard sikkerhetsavstander som kan brukes. Det konservative avstander, de finnes ikke for alle typer anlegg, men for å hjelpe virksomhetene litt på vei, og der gjelder ikke det samme strenge kravet til QRA fullt ut. Men det betyr ikke at man, altså viser det seg at man har utfordringer med utstrekning på hensynssoner i forhold til omgivelsene, også for ikke store lykkeanlegg, så kan det man må gå så langt at man må gjøre en full QRA også der. Men der åpnes det litt mer opp for å bruke standardverdier. Vi får vente og se litt hva det arbeidet til DSB leder frem til for en litt enklere anlegg. Spørsmål til her. Hender det at eksisterende bedrifter ønsker å utvide, men at dette rett og slett ikke lar seg gjøre på grunn av plassmangel? Eller klarer man som regel å innføre risikoreduserende tiltak som allikevel gjør utvidelse mulig? En godt spørsmål. Det er jo en utfordring mange steder. Det er jo sånn at særlig industrivirksomheter som har ligget på samme sted i mange, mange år, og før dette regelverket gjaldt, og før bebyggelsen rundt eksisterte, så har man jo ikke hatt de samme kravene å forholde seg til, og så har jo bebyggelsen krøpet på, og så har det jo kommet, disse veiledningene har jo relativt nye, selv om de har eksistert noen år nå, så det er jo en utfordring det mange steder. Jeg har ikke erfaring selv med at det ikke har latt seg gjøre å gjøre endringer, men jeg vet at det har kommet en del behov for tiltak mange steder for å sikre at man faktisk overholder de akseptkriteriene som DSB har. Så har det kommet et spørsmål til her. Kan DSB pålegge andre virksomheter enn de som ble nevnt i presentasjonen om å innhente samtykke fra DSB? Ja, det kan de. De har en åpning for det i regelverket sitt, hvor de sier at basert på en vurdering av plassering av anlegget, hvordan anlegget er utformet og hvordan håndteringen av farlig stoff foregår, så kan de pålegge i særskilte tilfeller også andre å innhente samtykke. Og da gjelder de samme kravene som vi har gått gjennom. Så har jeg fått et nytt spørsmål her. Er det mulig å ha hydrogen i en byggetomt? Som entreprenør har vi flere som er på for å selge oss løsning med hydrogen, brenselceller som skal lade elektriske gravemaskiner, altså anleggsplass eller byggeplass da. Kanskje it really depends on how much hydrogen is being inside. There is, I think, a specific, as Ann-Kristin said, for smaller amounts rather than the big major accident facilities. For smaller amounts, DSB has kind of some distances and guidelines specifically for that part. But I can say that for a small parts, then it needs to be kind of assessed for that specific location. It's very hard to say that. Probably there should be some communication with the municipalities and make them aware. It depends on the quantity, but in general, in terms of safety of the work,
Then it's more kind of when you have smaller quantities or on a daily basis to use it as for small industrial sites. Then it's also the safety of the people inside the plant, which is also important, that you have the safe operation. And so I can say it's really based on case by case, but then if it's a small values, then it doesn't go toward if it's less than 5 tons of hydrogen, then it doesn't end up in a major accident facilities. So there is a different rules applied to that one. Det jo kanskje mulig at entreprenører har ganske gjentagende type arbeider også, så at den neste analysen kan du kanskje basere litt på den forrige også. Ja. Nytt spørsmål her. Må man betale gebyr til DSB for behandling av søknad om samtykke? Ja. Nei, normalt så må man ikke det. Det man må betale for, det når denne søknaden skal ut på offentlig høring, så skal den kunngjøres i en eller noen aviser. Og kostnaden for den annonseringen, den blir viderefakturert til virksomheten selv. Men ellers så det vanligvis ingen gebyr for søknadsbehandlingen. Og så vet jeg DSB har også en sånn unntaksregel som sier at hvis de må bruke veldig mye tid på å følge opp en virksomhet liksom kontinuerlig over en periode, så kan de ilegge noe gebyr for det. Men vanligvis det ikke noe gebyr for saksbehandling. Siden da var vi foreløpig i slutten av spørsmål på chat her. Det også mulighet til å åpne mikrofonen sin hvis man ønsker å stille et muntlig spørsmål. Så har vi noen minutter igjen av sendetiden vår. Se om det noen som benytter seg av muligheten. Ikke så må det tyde på at dere har hatt et veldig godt webinar som har svart på alle spørsmål folk hadde fra før. Her kommer det applauser også, så jeg lurer på om vi tar og runder av der, Anette og Elin. Tusen takk for et veldig fint foredrag som dere har holdt her nå. Vi har lært mye, og at det lurt å ta kontakt tidlig for å få en god prosess. Vi ønsker også å takke alle som har meldt seg på og deltatt på webinaret og bidratt med gode spørsmål. Og så blir også opptaket av dette lagt ut på vår hjemmeside på den samme siten som dere meldte dere på. Og så må dere gjerne da ta kontakt direkte med Elin eller Kristin hvis det ting dere trenger hjelp til i oppdrag eller noen spørsmål dere har. Så her står kontaktinformasjonen til Elin og Kristin. Så vi kan la den henge litt, så de som ønsker å notere det, ser det. Så ønsker jeg dere alle en riktig god dag videre, og Bærekraftsuka den avsluttes klokka 11 med sluttseminar. Ha en fin fredag. Ja, takk for måte. Takk for oss. Ha det.